Marte, forrige gang Oskar Westerlin og Snorpus var I studio, så kom det fram at du ikke visste hvem Kevin Lauren Nei, men jeg vet ikke hvem Kevin Lauren Har du levd med Kevin Lauren? Og det synes jeg feil. Derfor møtte jeg han på Universal sin sommerfest, for at du skulle bli bittelitt en bedre kjent menn. Hyggelig. Har du sett det klippet? Jeg har sett det klippet på TikTok, faktisk. Vet du hva han kalte deg? Kevin Laura eller noe sånt. Jeg tror kanskje hun kappet, ja, ass. Hun kappet litt. Det å vurdere et navnebytte der? Kevin Lauren høres mer UK ut, skjønner du? Det var derfor jeg begynte å kalle meg Kevin Lauren, fordi jeg har jo et mer skandinavisk etternavn, skjønner du? Kommer det noen ny musikk nå snart, eller? Det derfor jeg vært I Oslo hele uken og jobber med noen hitprodusenter. Så det blir, jeg har tre dager I studio sessions nå, så jeg tror det blir veldig bra faktisk. Laget noen nye låter denne uken, så jeg tar meg hjem til Trenches I Sandnes, skjønner du? Det der jeg fortsatt bor nå før jeg flytter til Østlandet. Så I august kommer det bangers med brødre fra Oslo. Hvor sa du Trenchene var? Trenches I Sandnes. Den minner veldig mye om Chicago, byen min jeg kommer fra. Så jeg jetter hjem der nå. Skriver de tracksa ferdig, og så jeg snart tilbake til Oslo. Jeg flytter hit snart også. Det blir nok ikke Oslo sentrum, men det blir noen trenches utenfor. Sandnes den nye gangster-city. Ja, det har blitt det siste året da. Folk har skjønt at gatene farlige. Streets helt gett av, broder. Så de har lært det sånn at det farlig, ass. Du med på å gjøre dem farlig? Jeg kommer jo på gang shit da, jeg jo med I kartell, skjønner du, så klart jeg har gjort din farlig, absolutt. Men har du noe mer samarbeid med Balenciaga eller noe sånt, eller? Balenciaga har blitt veldig nære venner av meg, og du vet, vi har de låtene sammen, og det dritfett, men de skriver ting for meg og gjør ting for meg. Prodder, gutter utrolig flinke produsenter og låtskriver alt sammen, så klart Balenciaga har en finger med å spille alltid bak Lauren, men akkurat nå gjør jeg ingenting med det, men det kommer. Kan du røpe hvem som bak maskene? Nei, jeg kan ikke snitche på brødre. Det er mot familien, ass. Men jeg kjenner han jo som Kevin Soleng. Han jo fra Paradise Hotel. Ja, det vet jeg ikke hvem det. Jeg visste ikke. Det Kevin Lauren. Jeg kjenner jo en sveisen. Jeg har jo sett fjeset før, men... Og så har han et veldig nydelig smil. Han har det, og det hadde han på Paradise Hotel også.